Jo, takk. Da det min tur. Og som dere ser, så heter det foredraget her en reise gjennom Norges naturtyper. Og det jo det meningen at det skal være. Da. En billedkavalkade, en presentasjon av en god del av de naturtypene som inngår i systemet. Og hensikten med det jo at dere skal på en måte ha en slags første oversikt, en slags referanseramme for å ha med i bakhuet når Rune skal gå litt nærmere inn på teorien senere. Da. Så jeg kommer til å frese gjennom her sånn, og bare vise veldig mange bilder, og ikke si så veldig mye om hver enkelt naturtype egentlig. Så først også da bare repetere de figurene som Rune viste i stad, om hvordan NIN bygd opp, fra livsmedium, og via naturkomponenter og natursystemer, og naturkompleks og landskapstyper. Og det jo da natursystemnivået som det foredraget her handler om. Da. Men også innenfor natursystem så trenger vi en måte å dele all den variasjonen som finnes i norsk natur på, og det gjøres med en sånn hierarkisk divisiv metode her. Sånn. Man begynner på toppen med alle natursystemer og deler inn finere og finere i hovedtyper, og til slutt grunntyper. Og dette jo da det formaliserte typesystemet. Så i en blåbærskog for eksempel, som en grunntype, så vil det også kunne være en god del annen variasjon da, som ikke kommer med i selve typesystemet. Det kan være dødved, eller det kan være sammensetningen i treskiktet. Det kan være forskjellige typer påvirkning. Og da det egne variabler som inngår i beskrivelsessystemet som vi kan bruke da, til å forklare den restvariasjonen som typesystemet ikke fanger opp. Så først da, hvordan deler vi inn i hovedtypegrupper? Og dette jo da bilder av de forskjellige hovedtypegruppene. Det 8 stykker. Og det første vi gjør jo å dele mellom organismer som lever i vann og lever på land. Det jo fundamentale forskjeller mellom de, så vi skiller mellom vannsystemer og landsystemer. Da. Og hvorvidt det saltvann eller ferskvann, og om det på bunnen, i innsjøen eller i havet, eller om det de frie vannmassene. Og da får vi saltvannsbunn, marine vannmasser, innsjøbunn, elvebunn og limniske vannmasser. Og når vi kommer opp på land, så har vi 2 hovedtypegrupper. Det fastmark og våtmark. Våtmark det myrene og sumpskogene våre, pluss noen andre hovedtyper, som da permanent våte. Altså her blir vi våt på beina når vi går i våtmark. Og til slutt da snø- og issystemer. Så da skal jeg begynne å vise bilder da, og begynne på saltvannsbunnsystemer. Her det 15 hovedtyper. Bare nevnt noen sånne faktorer som viktige for organismer i vann. Da. Det dette med dybdeforhold. Altså, jo dypere man kommer ned i sjøen, jo mindre lys blir det. Og det har selvfølgelig betydning for hvilke organismer som kan leve der. Og så har vi egne typer basert på om det sedimenter eller fastfjell, og også om det sterkt endret bunn, da, som påvirker. Noen eksempler her. Saltvanns helofytssump, det har sikkert mange av dere vært borti. Det jo disse her litt høyvokste vegetasjonsbeltene som står på beskyttet steder i bukter langs med kysten. Gjerne litt langgrunt og fine sedimenter. Og det som typisk her jo at disse plantene de står med røttene nede i vannet og har da tilpasninger for å tåle det. De kalles for helofytter, altså sumpplanter. Så jeg har tatt med 2 andre bilder. En fast fjærebeltebunn, som da typisk på svabergene i øvre del av sjøen, med sagtang og blæretang. Altså den øverste naturtypen man har på fast fjell i havet. Men når man kommer lenger ned, da, når det blir dypere, så klarer ikke de organismene som driver med fotosyntese å opprettholde varige populasjoner, så da det andre samfunn som overtar, for eksempel koraller. Vi kan komme ned i for eksempel dyp marin fastbunn. Så går jeg videre da, til neste hovedtype. Det marine vannmasser. Den ganske grei sånn sett. Det
4 hovedtyper. Og her bare eksempler på 2 av dem. Det havvannmasser, som de frie vannmassene utenfor kysten. Og så har vi også en egen type for mer avsnørte havforekomster, som da finnes i poller og inne i fjorder, hvor vannet da har noen andre egenskaper enn det vannet som finnes utenfor kysten. Dette her kommer sikkert Theis til å snakke nærmere om når han skal gå gjennom de marine typene. Da går jeg videre med innsjøbunnsystemer. Her det 17 hovedtyper. Og på samme måte som i havet så det dybde og sedimenter og fastfjell og naturlig eller sterkt endret bunn, som noen av de tingene vi bruker for å dele inn i hovedtyper. Og dette kommer jo også til å gå, dere får mer informasjon om da, når Børre skal holde sine foredrag den siste dagen. Og så her noen eksempler da. I ferskvann så det også en sånn helofittsump-type. Så det samme her, at det høyvokste vegetasjonsbelter som står langs med innsjøene i sånne stille, rolige bukter. Og så det 2 eksempler på en eufotisk fast innsjøbunn og en sedimentbunn. Og eufotisk, det betyr at dette ganske høyt oppe i sjøen, der hvor det nok lys til at planter kan drive med fotosyntese. Så det da en egen hovedtypegruppe for elvebunnsystemer. Her det 7 hovedtyper. Det de samme tingene som går igjen her, også, i tillegg til kildevannspåvirkning. Det første bildet her sånn, det fra varme kilder på Svalbard. Det bare tatt med for å vise et eksempel på dette med kilder. Det en sjelden naturtype da, som finnes noen få steder på Svalbard. Og så har jeg tatt med et bilde av fast elvebunn, som da bunnen i sånne elver og bekker, som dere ser bildet av her. Det kan for eksempel være en del moser som vokser nede på bunnen sånne steder. Og så da til slutt et eksempel på en sterkt endret type. Elvebunn preget av kronisk fysikalsk-kjemisk påvirkning. Det ikke noe sånn veldig enkelt navn, men det sier jo på en måte hva det da. Og dette jo da steder som sterkt påvirket av forurensning, og som har fått en varig endret artssammensetning og økologisk funksjon på grunn av det. Så har vi limniske vannmasser. Her det blant annet, her både ferskvann og elver inkludert. Og her det litt andre forhold. Det kompleksiteten til fiskesamfunnet for eksempel, og lagdeling i de her innsjøene. Og også her også, da har vi egne typer for om det nye eller sterkt endret vannmasser. Det øverste bildet viser en sånn sterkt påvirket vannmasseforekomst. Var elvevannmasser preget av kronisk kjemisk påvirkning. Og så har vi egne typer for elvevannmasser og for innsjøer, lagdelte, fullsirkulerende vannmasser med fiskesamfunn. Det et bilde fra en av de store sjøene i Nord-Trøndelag, dette her, Limingen. Og da har jeg kommet frem til fastmarkssystemene, som den største hovedtypegruppa når det gjelder antall hovedtyper. Det 45. 20 av de kan vi si mer eller mindre naturlige eller naturnære. Så har vi 4 som seminaturlige og 11 som sterkt endret. Og den første vi kommer til, det nakent berg. Og det som typisk for denne naturtypen her, det at den har jo ikke jorddekke. Det vil si at organismer som har røtter, altså vanlige planter, de klarer ikke å leve her sånn. Så denne naturtypen her, den dominert av moser og lav, da, som kan leve direkte på berget. Og samtidig nakent berg, det den hovedtypen som har flest grunntyper, hele 85 stykker. Og det kommer jo av at nakent berg forekommer under ganske mange forskjellige økologiske forhold, og det faktisk en god del
moser og lav som lever i det miljøet her sånn, og det gir da grunnlag for å lage mange naturtyper. Der hvor det forholdsvis tørt og eksponert, så det ofte lavarter som dominerer, mens der hvor det mer fuktig, så vil vi ofte se at det en dominans av moser. Og så skiller vi også etter hvor kalkrikt eller kalkfattig det I tillegg så det en god del spesielle forhold da, med disse nakne bergene, for eksempel Fosseberg, hvor altså det berg som står helt nede ved nedslagsfeltet til svære fosser, og mottar sånn stadig fossesprut. Så det kontinuerlig vått her sånn, og ja, ganske tøffe forhold for de organismene som prøver å leve på sånne fosseberg. Så hvis vi da tenker oss at vi går fra nakent berg og innover mot en skog, så vil vi mange steder passere en sånn zone med åpen, engpreget vegetasjon, som dere ser på bildet her sånn. Her det såpass grunt jordsmonn at og det blir veldig tørt, slik at trærne ikke klarer å opprettholde varepopulasjoner. De kan kanskje prøve seg noen få år, men så kommer det en tørkesommer, sånn som vi hadde i 2018 for eksempel, og da det mange av disse trærne som stryker med. Så vi får en åpen vegetasjonstype, da, dominert av lyselskende arter, urter og gress som dominerer. Og vi deler også her inn etter om det hvor kalkrikt det Og der hvor det kalkrikt, så kan det også være veldig artsrikt, og vi får inn en del litt spesielle og sjeldne arter, for eksempel Ax veronica, som en sånn spesialist for kalkrik, åpen, grunnlendt mark her i Oslofjordområdet. Da jeg kommer frem til fastmarkskog, her det 3 variabler, 3 lokale komplekse miljøvariabler som det heter, som viktige for å dele inn i grunntyper. Det kalkinnhold, uttørkingsfare og kildevannspåvirkning. Og hvis vi da deler kalkinnhold og uttørkingsfare i 4 trinn, sånn som det ble gjort i NIN, så får vi, og kombinerer det, så får vi disse 16 grunntypene. Og de ser sånn ut da. Hvis vi beveger oss langs med uttørkingsfaregradienten, så har vi blåbærskog, som den friskeste skogtypen. Blir det litt mer tørt, så ser vi at det kommer inn furu blant annet i treskiktet. Vi kommer over i bærlyngskogen. Og blir det enda tørrere, så vil det også skje en endring i artssammensetningen. Røsling en ganske vanlig art i lyngskog. Og til slutt da lavskogen. Her vil det være sånn at en del av artene fra blåbærskogen ikke klarer å holde følge lenger. Det blir for tørt for dem. Men så kommer det inn en del andre arter i tillegg. Blant annet en del lavarter. Og noen steder så kan det være helt, ja, nærmest fulldekka med sånne lyse regnlaver i bunnen av lavskoger. Tilsvarende kan vi da gå langs med kalkinnholdsgradienten fra blåbærskog, som den kalkfattigste, til svak lågurtskog. Her blir det litt mer kalkrikt. Og blir det enda mer kalkrikt, så kommer vi til lågurtskogen. Her på Østlandet så blåveis en veldig typisk art for lågurtskogen, også i Trøndelag. Og til slutt da kalklågurtskogen. Også her vil det være en god del blåveis og en del andre kalkkrevende urter og gress. For eksempel rød skogfrue, som dere kanskje ser så vidt et bilde av nede i hjørnet der sånn. En sjelden kalkkrevende orkidé. Og til slutt så det da kildevannspåvirkning. Der det 4 grunntyper som skilles ut på grunn av påvirkning fra kildevann. Og den fattigste, den heter storbregneskog, og så det 3 typer med høystaudeskog. Da går jeg videre med naturtyper i fjellet, og i fjellet så det rabb-snøleiegradienten som den desidert viktigste gradienten. Og den jo da knyttet til terrenget, og langs med den gradienten så får vi en fordeling av 3 hovedtyper. På toppen så det rabber, litt lenger ned i
terrenget så dukker fjellhei, leside og tundra opp. Og nederst i disse forsenkningene så har vi snøleie. Og det er jo da snøens fordeling i terrenget som er nøkkelen her sånn. For snøen den blåser vekk fra rabbene og legger seg i lesida og i snøleiene. Og det betyr også at utover sommeren, da, der hvor det er mye snø, så vil det jo ta lang tid før snøen smelter, slik at vekstsesongen blir veldig kort nede i snøleiene. Så dette her har jo da betydning. I tillegg så er det jo sånn at snøen selvfølgelig også gir en del beskyttelse om vinteren, og det har betydning for fuktighetsforholdet i jorda. Så langs med denne gradienten her sånn, så blir det da en ganske tydelig utskifting av arter. Noen eksempler her. Rabber er tørre og ofte dominert av sånne lyse lavarter, som dere kan se på lang avstand i fjellet egentlig. Bildet av en kalkfattig rabbe, men vi har også egne typer for kalkrike. Så har vi da fjellhei og leside. De er ofte dominert av forskjellige lyngarter. Også her deler vi etter kalkinnholdet, og den kalkrike fjellheia den blir også ofte kalt for regnrosehei, fordi at regnrose, som dere ser bilde av, er en veldig typisk art i disse her kalkrike fjellheiene. Og til slutt så er det da snøleiene som ligger nederst i denne her soneringen, nederst i forsenkningene. Den første vi kommer til, det er moderat snøleie, som da ligger liksom litt nedenfor lesida. Ligger snøen enda lenger, så kommer vi til de sene snøleiene. Og her er det en plante som heter museøre, som dere kanskje kjenner, som er veldig typisk. Til slutt så kommer vi til de ekstreme snøleiene. Her klarer ikke karplantene å leve lenger, så her er det bare moser og en og annen lav som klarer å leve. For eksempel safranlav, som er på det bildet nederst til høyre. Så jeg har tatt med 2 eksempler også på åpne, altså uten tresetting, naturtyper i lavlandet. Og her er det ikke skjøtsel i form av slått eller beite eller noe sånt, noe som gjør at disse systemene her sånn er åpne og har et engpreg. I fosseeng så er det rett og slett den her varige, kraftige spruten fra svære fosser som gjør at trærne ikke klarer å opprettholde populasjoner her sånn. De blir jo våte, og når det blir minusgrader så fryser de inn i is. Og det gjør at de trærne som prøver seg her sånn, de stryker med etter hvert da. Så vi får da en sånn åpen, engpreget naturtype inntil de her store fossene. Når vi kommer til rasmarkeng, så er det en annen forstyrrelsesfaktor som er viktig. Det er rett og slett snøras, som da feier nedover de her bratte skråningene forholdsvis regelmessig og tar med seg busker og trær, og som gjør at vi da får en åpen naturtype som har egentlig ganske mye likhetstrekk med tradisjonelle slåttemarker og beitemarker, dominert av forskjellige urter og gress. Langs med kysten så har vi også en åpen naturtype som vi kaller for strandeng. Her er det tidevannet som er nøkkelfaktoren. Så disse arealene her sånn, de blir jo da oversvømmet 2 ganger i døgnet, og graden av oversvømming er en viktig faktor her. Vi deler mellom nedre, midtre og øvre strandeng. Og disse plantene som lever her, de må jo da tåle saltpåvirkning. Så det er spesielle tilpasninger de har for å takle akkurat det her forholdsvis stresset miljøet for planter. Noen steder i strandenger så kan saltvannet også bli stående og fordampe, og vi får en saltanriking av marka. Når det er så ekstremt saltrikt som det blir der, så er det bare et fåtall arter som klarer seg. For eksempel salturt, som dere ser bildet av nederst her sånn. Kanskje ikke så veldig tydelig, men det er en av få arter da, som klarer sånne ekstremt saltrike miljøer.
Da er jeg kommet fram til seminaturlige naturtyper. Vi har 4 stykker av dem. Det er seminaturlig eng, kystlynghei, borealhei og seminaturlig strandeng. Og seminaturlig eng, det er de tradisjonelle slåtteengene og beitemarkene. De skiller seg fra annen, mer intensivt drevet eng ved at de ikke er pløyd, og de er ikke tilsådd med timotei og andre sånne fôrvekster. Så her er det på en måte de naturlig hjemmehørende artene i området som lever. Og disse engene har heller aldri tradisjonelt blitt gjødsla. Så det er på en måte en egen sånn skjøtselsregime som er knyttet til disse slåtteengene og beitemarkene. Ofte veldig artsrike. I kystlynghei så er det en annen prosess som er viktig, en annen form for skjøtsel, og det er rett og slett brenning. Dette er lyngdominerte systemer, og det er røsling som er nøkkelarten. Og man brenner lyngen med jevne mellomrom for at det skal gi godt vinterfôr til sau som går ute og beiter i disse områdene her sånn utover vinteren. Og det betyr jo da at det kan ikke være for mye snø for at de skal ha noe å beite på om vinteren, de her sauene. Så dette er en naturtype som finnes kystnært, typisk på Vestlandet og i Trøndelag. Og man brenner da lyngen regelmessig, og det som skjer da er jo at det meste brenner bort, men så regenererer røslingen, og når den er i god vekst, så er det mye bladmasse og brukbart fôr for sau som går ut og beiter her sånn utover vinteren. Så har vi borealhei, som også er et lyngdominert system, typisk opp mot fjellet, men under den klimatiske skoggrensa. Her er det avskoging som er nøkkelfaktoren. Dette er jo arealer som veldig ofte, særlig i gamle dager, ble brukt til setring, og man trengte mye ved i forbindelse med setringa. Så etter hvert så blir disse arealene rett og slett snaua, og på grunn av det spredte utbarksbeite som også foregikk i seterregionen, kombinert med litt værhardt klima, så var det sånn at trærne hadde problemer med å reetablere seg, og vi fikk utviklet da en sånn åpen naturtype som vi kaller for borealhei. Og det viktige å huske på her er jo at den er da under den klimatiske skoggrensa. Så nå som setringa er ikke så utbredt som det var før, og klimaet også har blitt mildere, så vil vi se at en del av disse boreale heiene etter hvert gror igjen med trær. Da. Så har vi seminaturlig strandeng, som da har likhetstrekk med både seminaturlig eng og strandeng. For dette er strandengarealer langs med kysten, som også brukes til slått eller beite. Kanskje mest typisk beite nå for tida. Og den skjøtselen gjør jo at disse strandengene blir holdt åpne. De gror ikke igjen med høyvokste arter, for eksempel takrør, som er ganske typisk, eller etter hvert også trær. Da er jeg kommet fram til sterkt endret mark. Her har vi 11 hovedtyper, og dette er jo da konstruerte arealer, sterkt påvirket arealer av oss mennesker. Så jeg skal vise bare raskt gå gjennom noen eksempler her sånn. Det kan for eksempel være grusdekte opplagsplasser. Vi har egen type for asfalterte veier og andre sånne syntetiske substrater. Slagghauger for eksempel, forskjellige typer haresubstrater, bygninger og veiskjæringer. Og så er det også en egen type for veikanter, andre arealer da, som har hvor massene er påført og på en måte har en sånn sterkt endret opprinnelse. De er på en måte konstruert i forbindelse med veibygginga her sånn, men så er veikanten slått på en måte da, som minner om en sånn tradisjonell slått fra en seminaturlig eng. Og det gjør at
Vegetasjonen som over tid etableres her sånn, får et likhetstrekk med de seminaturlige engene. Så har vi egne typer for blomsterbed, og plener og parker, og i jordbrukslandskapet så har vi da egne typer for åker og oppdyrka varig eng. Da er jeg kommet fram til den nest siste hovedtypegruppa, det er våtmarkssystemer. Det er jo da i all hovedsak myrer og sumpskoger. Så har vi 2 seminaturlige og 3 sterkt endret typer også. Jordvannsmyr er den første vi kommer til, og dette er jo da myrer som mottar vann både gjennom nedbør og også vann som kommer fra sidene og har vært i kontakt med mineraljorda, og på den måten tatt opp en del mineralnæring. Så her er det 3 gradienter som er viktige. Det er kalkinnhold, og så er det en som har med oversvømming av myrene å gjøre. Altså fra tue til mykmatte, hvor tue er da de tørreste delene av myra. Blir det litt fuktigere, så kommer vi ned i fastmatten, og til slutt da mykmatte, som er den fuktigste delen av myra. Så skiller vi altså etter kalkinnhold og etter en variabel som går fra myrkant til myrflate. Så har vi myr- og sumpskogsmark. Det er jo da tresatte myrer, kan vi si. Så her blir ikke den gradienten fra myrkant til myrflate aktuell lenger. Myrflate det finner vi ikke i myr- og sumpskogsmark selvfølgelig. Men vi bruker kalkinnhold og gradienten fra tue til mykmatte for å dele inn i grunntyper. Og disse kalkrike sumpskogene de kan være forholdsvis artsrike og ha en del spesielle arter knyttet til seg, noen av dem ganske sjeldne også. Og så har vi da nedbørsmyr. Her er det slik at den får tilført vann kun gjennom nedbøren. Så dette er ekstremt næringsfattige systemer. Og kalkinnholdsgradienten blir ikke aktuell lenger. Vi bruker tue- og mykmattegradienten og myrflate-myrkantgradienten for å dele inn i grunntyper. Til slutt da noen eksempler på seminaturlige våtmarker. Det er seminaturlig myr, som dere ser bildet av øverst. Kalles også for slåttemyr. Og dette er jo da myrer som ble brukt til å høste vinterfôr til husdyra i gamle dager. Det er en tradisjon som er gått mye ut av bruk nå, gjøres knapt lenger. Men disse myrene, de var jo gjerne grasdominerte, kunne være en del urter også, og ga en del fôr til husdyra om vinteren. Så man slo disse her regelmessig. Og det ble også javna litt i overflaten da, og tatt bort busker og sånn, slik at det skulle være lett å slå. Og så har vi da våteng, som er en parallell til seminaturlig eng, men her på permanent fuktig mark. Kanskje mest vanlig brukt til beite. Da er jeg kommet til den siste hovedtypegruppa, og den er veldig grei. Det er snø- og issystemer. Det er 2 hovedtyper. Det er snø- og isdekt fastmark, eller isbreer. Og så er det polar havis. Så det var det jeg egentlig hadde å vise av bilder, så da er jeg ferdig med mitt foredrag.